Gjennom denne podcastserien Syk hverdag så har vi bedt de andre gjestene stille spørsmål til dagens gjest, nemlig Erna Solberg. Og nå skal hun få svare for seg. Jeg spurte tidligere da, gruer du deg? Hun sa nei, du er ikke akkurat noen Fredrik Solvang, men jeg sier bare lykke til, Erna Solberg. Ja, hallo. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Jeg har vært i Bø i Telemark. Jeg sitter jo da en bil tilbake, så jeg håper at vi har god dekning på veien. Ja. Det er veldig bra. Og hvis det er ubehagelige spørsmål, så er det bare late som det er en liten hump i veien, eller at dekningen ryker. Men samtidig så har jo ikke Mental Helse hentet en Fredrik Solvang her, så det kan ikke gå, det kan ikke gå så innmarlig gærent. Kjære Erna, altså, du har jo i likhet med mange av oss andre, eller kanskje alle oss andre, vært gjennom et tungt og annerledes år. Forskjellen er jo at du også har måttet styre oss gjennom en krise. Hvordan har du håndtert det? Og, ja, det store KK-spørsmålet er egentlig, hvordan har det påvirket deg? Det har jo vært et rart ett år, snart ett og et halvt år for, jeg tror alle sammen. Det har vært rart for oss er jo at meg og de som er rundt meg, sant? Det er jo at vi både har hatt veldig mye å gjøre og samtidig opplevd at det som vi ellers gjør som er gøy, det har jo forsvunnet. Og det er vel litt sånn som veldig mange andre har det. Noen har hatt mye å gjøre, andre har hatt lite å gjøre, men det som har vært gøy har forsvunnet rundt det. Og så har jo jeg opplevd at det har vært veldig fint også i denne perioden å oppleve folk som har stilt opp, folk som har stilt opp for hverandre, folk som har gjort en skikkelig jobb for å sørge for at man får til så mye som man kan få til med de smittevernreglene vi har. Det er jo mange ting på en gang her, fordi du beskriver den katastrofefølelsen i hvert fall, som jeg vil tenke det var da, 12. mars for over et år siden. Men det virker jo på en måte også som det på en måte preller litt av deg, eller? Ikke som vann på gåsa, men at du, altså, har du liksom satt deg ned og tenkt som, vet du hva, nå orker jeg ikke mer, og så kjent bristet? Nei, det har jeg ikke. Men jeg har noen ganger tenkt at nå er jeg ganske lei av dette. Både lei av pandemien, det har jo alle vært, og lei av, frem og tilbake diskusjoner om ting. Mm. Altså, vi må skjære igjennom, for det er det jo også. Sant? Altså, og litt av og til lei av at man... folk som er veldig skråsikre, og som på den ene dagen sier at jeg er helt sikker på at du skal gjøre sånn, og så 14 dager etterpå, så har de ment noe annet, og så har de glemt at de ment noe helt annet og vært kritisk. Det hender jo liksom at jeg har måttet bite i meg litt sånn, men husker du hva du sa egentlig sist gang? Mm. Ja, sant, sånn. Men det viktigste bildet er jo at du blir jo litt konsentrert når ting skjer i den typen. Du får veldig klart, det er dette vi må jobbe med nå. De andre tingene må legges litt ned. Og så er det blitt litt annerledes denne våren, hvor vi både må jobbe med mange andre ting, og samtidig har hatt oppblomstring og nedstengninger og nye mutanter og sånt. Men samtidig har denne våren hatt mye større trykk på å levere liksom, politikken for fremtiden og alt det andre som en regjering skal gjøre. Altså, det er jo som sier, veldig mange som vil ha akkurat din hjelp, og du må sortere. Er liksom noe av liksom, din hovedoppgave nesten å holde liksom, følelsene i sjakk? Ja, og sortere i hva som er viktigst og hva som ikke er så viktig. Og så forsøke å ikke fortelle folk at deres problem ikke er viktig. Mm. Fordi at det er jo også et slag i ansiktet på de. Ja. Altså, du må ha forståelse for at alle er nærmest sitt eget liv. Da alle er nærmest sitt eget liv, og da skal begynne vi å nærme oss det vi som hovedsaken er. Da. Og det er jo kort tid etter den første nedstigningen, så var det mange som var raskt ute og sa dette kommer til å bli en krise for den psykiske helsen i befolkningen. Når begynte du og regjeringen å liksom, se hvor stor utfordring det ville bli? Altså, det gjorde vi egentlig med en gang. Vi var veldig opptatt av det. Altså,
For det første var vi veldig opptatt av, og det tror jeg vi ser tilbake igjen på alle pressekonferanser, hvor viktig det var å si at folk må snakke med hverandre, ta kontakt, tenke på de som er alene, sant? At vi må sørge for liksom, den mellommenneskelige kontakten, selv om vi ikke kan være sammen fysisk, så må vi kunne være sammen på telefonen, snakke sammen og forsøke å jobbe med det. Og så ga vi også helsetjenestene og kommunene beskjed om å prioritere og opprettholde tilbudet for mennesker med psykiske helseutfordringer, kreft, barn og det som har sett. Sånn at selv om mange, altså sykehusene gikk jo i beredskapsmodus for, så fikk de beskjed om at det var liksom disse ortopeditingene, disse tingene som ikke er livsfarlige på kort sikt og som måtte tas ned, ikke det som var alvorlig sykdom og ikke psykisk helse, så er jo erfaringen egentlig at det ble fulgt ganske godt opp. Men det er noen unntak fra det. Skulle du ønske at psykisk helsevern var bedre forberedt? Og så var det jo beredskapsplaner i psykisk helsevern også. De planene har vi jo for det at vi skal kunne fungere når det er, altså når det kommer en krise. Og da, men de skulle jo holde mest mulig av sin aktivitet opp. Og i begynnelsen så gikk jo faktisk ventetidene ned. Det skyldtes nok at færre oppsøkte fastlegen sin. Fastlegene fikk jo veldig få som kom på besøk. Jeg tror færre ba om hjelp i en periode, som hadde nok krevd og trengt å få hjelp. Og så var det spesielt krevende i kommunen at en del av forebyggende arbeidet ble flyttet litt over i smittesporing og den typen ting. Og selv om vi var veldig tydelige på at helsesykepleierne på skolene burde jobbe fortsatt og ha åpen dør og ha kontakt mot elevene på skolen, så var det en del kommuner som grep til de, for de tenkte at nå trenger vi de i smittesporing og arbeidet for øvrig. Og det har vi forsøkt hele tiden å være tydelig på at de ikke skal gjøre, men det er jo... Kommunene har vært sånn hardt presset. Veldig hardt presset, og det man må huske det er jo at de er faktisk trent til nettopp smittesporing. Ja. Så de har jo litt utdannelse og kompetanse til å gjøre den typen ting i sin arbeid, men vi burde vært enda flinkere på det oppsøkende arbeidet til de sårbare gruppene. Ja, for da, når vi ser på da, når vi tilhører oss da i etterpåklokskapets lys, så det for så vidt begynner å bli nå, som offentlige myndigheter, hva tenker du er det aller viktigste at det burde vært gjort annerledes? Jeg tenker at det er der å sørge for at når skolene stengte, når barnehagene stengte, at man fulgte tettere opp de som man visste var i sårbare familier og hadde vanskelig. Vi gjorde jo sånn at de som hadde familie som var i så samfunnskritiske jobber, for eksempel jobbet i helsevesenet, skulle barna få lov å gå på skole. Ja. Så åpnet vi ganske raskt for at barn som av andre grunner helsetjenesten og andre mente burde gå på skole, burde få lov å gå. Det har det vært litt mindre av. Det tror jeg vi skal være enda flinkere å tenke at selv om ikke alle går på skole, så er det noen av de som ikke har et forhold hjemme, som gjør at det er så enkelt å konsentrere seg og gjøre. Folk som for eksempel har foreldre som er psykisk syke, foreldre som har utfordringer, så kanskje må få lov å være på skolen de dagene som får det pauserommet fra, og være pårørende til noen som er psykisk syk. Altså det åpne opp fellesskapet igjen. Men er det sånn, ja. Du og jeg har jo snakket om dette flere ganger, og jeg vet ikke, man føler litt at man går litt i ring, fordi alle har jo samme mål, og det er jo det store, du har kanskje tydeligere mål enn meg, men at verden skal bli et bedre sted. Men er det da, vil du fortsatt måtte si at vi kan være enige om at det er på tide å gi fortsatt psykisk helse et sånt skikkelig løft? Ja, og vi er midt inne i det løftet for på den handlingsplanen vi har for å løfte psykisk helse for barn og ungdom. Og så er det jo gjort ganske mye de siste årene ute i kommunene. Og gjennom pandemien så er det jo blitt veldig mange som nå har fått et tilbud som et lavterskeltilbud. Det er blitt styrket på alle disse telefontjenestene som vi har. Så det er mye som er gjort, men kanskje aller viktigste er gjort det at fra 1. januar 2020 så var det obligatorisk, er det lovpålagt at alle kommuner må ha psykologtjeneste. De må ha tilgang på psykologtjeneste i sin kommune. Det er kanskje det tøffeste kravet vi kan stille overfor kommunene. Dette skal de ha. Ja, så det er enda mer press på kommunene egentlig. Ja, og selvfølgelig midler til å kunne
gjøre det. Det har sett veldig mange fine tilbud. Jeg var på julaften i fjor, så var jeg besøk i Bergen kommune på en sånn bolig for utflyttingsbolig for folk som hadde psykiske problemer, som hadde vært på institusjon, og som da skulle ha julaften og sånn. Men de drev også der i den boligen hjelpetelefon for folk med psykiske problemer i Bergen kommune, i regi av det, som var støttet av staten. Og det er mange flotte tilbud som er i frivillig organisasjonsregi, men disse her var jo proffer, sant? Ja. Og de kunne direkte henvise, sant, til for eksempel spesialisthelsetjenesten, sånn at de kom inn på en telefon og sa, hvis dette er så dårlig, så vent nå, så kobler jeg opp, og så får vi noen til å komme til deg. Ja. Og det tilbudet, tror jeg, direkte hjelp, fordi at du kunne høre at nå var det så vanskelig og sånn. Så det var et litt mer spesialisert telefontilbud, ja, som veldig mange av de som ringte var de som selvfølgelig allerede var innenfor en eller annen form for hjelp, hadde vært borte og derfor var kjent med at de kunne ringe der. Sånne tilbud trenger vi nok mer av å få til å fungere på en god måte. Vi skal også komme hit til spørsmål fra de andre deltakerne i denne lille podcast-serien, men først så kommer det til slutt fra meg, da, det store litt alvorlige spørsmålet. Frem til nå så har jo da rundt 800 mistet livet som følge av virus i Norge. Og i samme periode så har tallet for selvmord faktisk vært høyere enn dette. Og jeg har jo selv fått lov til å komme til statsministerboligen da handlingsplanen ble lagt fram for selvmordsforebygging. Føler du nå at regjeringen har gjort nok å hjelpe de som står i fare for å ta sitt eget liv? Nei, jeg tror vi må bare si at vi har ikke gjort nok, og vi må gjøre mye mer som samfunn og også som statlige myndigheter. Så har jeg jo lyst til å si at jeg var jo veldig redd for at antallet som begikk selvmord skulle øke i løpet av pandemien. For det var jo mange som tenkte at nå ble det veldig stress. Så var det jo interessant å se at i den første halvdelen av pandemien så meldte jo egentlig ganske mange tjenester om at det var mindre etterspørsel etter hjelp, og det var færre selvmord. Totalt sett så gikk jo antallet selvmord litt ned i fjor. Mm. Det kan være litt tilfeldig, men det økte i alle fall ikke. Tror du nå mange sliter, beklager, men i den når vi åpner opp igjen nå, og det koker, og alle lever sitt aller beste liv. Ja. Er det noen da som sitter på perrongen, tenker du? Ja, det tror jeg. Jeg tenker at den fellesskapsfølelsen som noen i fjor vår følte at de var en del av, at nå er vi det alle vanskelig, den forsvant kanskje litt mer, og det blir mer stressende i løpet av høsten og våren. Og nå tror jeg at det er veldig viktig at man husker på de som på en måte ikke har det så bra når alt åpner opp, og de som har, så når folk skal være gode venner og gå ut og tenke på at det er noen som kanskje ikke har så mange, at det er fortsatt behov for at vi inkluderer flere i fellesskapene våre. Det er viktig. Og så er det klart at da får man litt det som vi har sett over tid, at gjennom bilder i sosiale medier, gjennom andre, så får opplevelsen av at du er mislykket større, selv med unge, når du ser at alle andre har det bra, enn når alle andre egentlig føler at ting er litt vondt. Ja. Vi skal holde oss litt nede i det alvoret. Det er da første spørsmål utenfor her, det er fra lege Kaveh Rashidi. Kjære statsminister, til tross for veldig mange tiltak for å redusere forekomsten av selvmord i Norge, så er tallene ganske uendret fra 70-tallet og frem til nå. Det er fortsatt en like stor andel menn og kvinner som tar sitt eget liv hvert år av befolkningen. Tror du det er realistisk at vi skal få redusert dette? Skal vi ha en slags nullvisjon om å få det vekk noensinne? Eller er det sånn at vi må godta at noen kommer til å ta sitt liv hvert år? Ja, jeg mener jo at vi ikke kan slå oss til ro med det selvmordstallet vi har i dag, og vi må ha en nullvisjon for det. Klarer vi noen ganger nå det? Så vi skal i hvert fall håpe at vi gjør det, og vi skal kunne gjøre mye mer enn det vi klarer å gjøre i dag. Så det å spørre mer, det å lage systematikk på å få folk til å få hjelp på tidligere tidspunkt, kjempeviktig. Få menn til å åpne seg og snakke om at de har utfordringer og problemer. Jeg vet jo at det er paradoks at de fleste jenter som har gått selvmord, de har vært innenfor hjelpeapparatet på en eller annen måte. Flertall av guttene har ikke vært der. Og der må vi ha litt ulike strategier for å nå kvinner og menn. Og så er det jo sånn, jeg
studerte en gang i tiden sosiologi, da var en obligatorisk lesning i sånn klassikerbit. Det var Selvmord av Emil Durkheim, som er en stor sånn studie som ble gjort på midten av 1800-tallet, sant, om sosialt fall. Det var ikke psykiske problemer egentlig, men sosialt fall. Sant? Ikke orke å møte liksom, folk når du har fått fra å være vellykket til at du har fått problemer og blitt konkurser. Altså, disse endringene i livet. Du må passe på folk som blir utsatt for de endringene i livet, for det er litt av de samme klassiske tegnene for når ting blir vanskelig. Ja, så det er å fortsette å stille direkte spørsmål, og hvis jeg tror det er riktig, så er det da nullvisjonen er en motor som alle forstår, og som gjør at alle drar i retningen for å få lavere tall da. Og så mener jeg at vi ikke kan ha noen annen visjon enn en nullvisjon. Vi skal strekke oss etter dette. Og vi har masse igjen før det egentlig begynner å bytte helt imot. For jeg tror det er mange vi kunne ha klart å redde hvis vi hadde klart å stille de rette spørsmålene. Og få hjelpeapparatet vårt til å tette de hullene de har i oppfølgingen av noen av de som er suicidale. Men så uten å fordele skyld og skam. På et vis da, det er vel også utfordringen der også. For det er vel sånn at vi aldri vil, som du sier, få null, men vi jobber mot det. Ja. Ja. Det er da også neste spørsmål fra psykolog Maria Abrahamsen Østhassel. Kjære Erna, jeg lurer på hva du tenker om at det ofte kan gå i hvert fall 2 måneder og mer før et barn får hjelp når en henvisning er mottatt til spesialisthelsetjenesten. Ja, og jeg mener jo at dette er alt for lenge. Det er jo derfor regjeringen også har bestemt at ventetiden for barn skal ned, og vi har bevilget penger til det, og vi ser nå at ventetiden går ned. Og så er det jo sånn at vi har akuttilbud også for psykisk helse, og da skal det jo være inn på dagen. Men det haster det, så skal det altså få hjelp en gang. Men vi jobber med å få ned ventetidene og bevilger penger, og vi må sørge for at vi også finner litt bedre og nye arbeidsformer mellom spesialisthelsetjenesten og det arbeidet som er i kommunene. Da tror vi også at vi raskere gir ungdom hjelp. Det handler om penger og spesialisthelsetjenesten og kommunene. Det er et slags kindegg, som jeg ville sagt da. Det handler også litt om å ha nok folk med kompetanse. Ja. Og det er jo en av de tingene vi på lang sikt må gjøre. Vi må ha litt flere psykologer og litt flere psykiater i Norge. Jeg skjønner. Neste spørsmål er da fra spesialist i psykiatri og samfunnsmedisin, Lars Lien. Det er alltid viktig at i podcastet at det er en med lang og god utdannelse. Kjære Erna, hvis det er ett spørsmål og ett problemområde jeg har lyst på å stille deg, så er det dette med bolig. Vi har i 50 år nå nevnt at bolig er et problem, særlig for denne pasientgruppen som sliter med samtidige ruslidelser og psykiske lidelser. Vi ser at mange sliter med å få en bolig. De kan være innlagt i opp til et år og kommer tilbake igjen i elendige forhold. Og vi vet også at det er veldig stort behov for riktig bolig til riktig tid. Vi trenger en variasjon i antall typer boliger, tilpasset det nivået eller den stadium pasientene er på. Og jeg har lyst på å spørre, når kommer det en nasjonal plan for boliger for pasienter med psykiske lidelser og ruslidelser? Vet du hva? En av de tingene jeg faktisk er litt stolt av at vi har fått til, det er at vi har halvert antallet bostedsløse i min statsministerperiode. Det var litt over 6000 mennesker i 2013, eller 2012 var det faktisk, da, som var bostedsløse. Det hadde ligget fast veldig lenge. Nå, med den siste tellingen, så er vi nede i litt over 3000. Så det gjøres et veldig godt arbeid på å følge opp dette. Vi har bygget flere boliger i kommunene. Innenfor rusomsorgen så har det vært gjort veldig mye for å få bedre boliger, og rus og psykisk helse henger jo tett sammen. Så egentlig mener jeg vi faktisk har gjort en ganske stor jobb på dette. Vi skal jobbe enda bedre, særlig på de som kommer ut av institusjon og skal inn i bolig. For der er det fortsatt et behov for at de som er til behandling eller er i fengsel, at de faktisk har et tilbud som står der i kommunene når de kommer ut, sånn at det hjelper de tilbake til et normalt liv, ikke tilbake igjen til rusbruk eller vanskelig
vanskelige ting. Så det er et viktig problem, men jeg har faktisk lyst til å skryte av at vi har gjort litt mye. Da skal jeg gå videre til neste spørsmål fra barneombudet Inga Beier Eng. Nå er jeg som en liten bøtler her, som kommer litt ulike til det her. Hun sier, hvordan vil du sikre at alle kommuner i Norge har et tilbud til ungdom eller barn som har behov for hjelp for lette eller moderate psykiske helseplager? Som du vet, så er det mange kommuner som ikke har dette på plass i dag. Vil du fortsette å satse på frivillighet og håpe om at kommunene får det på plass? Eller vil du nå tenke at tiden er kommet for å ved lov beslutte at alle kommuner må ha et minstemål av tilbud til barn med lettere plager? Vi har jo innført dette lovkravet fra 1. januar om at alle kommuner må ha psykologtjeneste. At de må ha tilbud til stede i sin kommune, enten de organiserer det alene med ansatte eller sammen med andre med dette tilbudet. Og det følger faktisk Kommune-Norge opp nå. Så trenger vi flere tilbud enn det, men det vil være litt ulikt mellom de ulike kommunene. Og derfor har vi også hatt penger og støttet opp under utvikling av lavterskeltilbud, steder hvor du kan droppe inn for lettere psykiske problemer. Men vi er nødt til å jobbe liksom på flere plan på en gang, og helsesykepleierne på skolen, som vi har brukt 1,3 milliarder kroner på å øke opp i nå, det er jo virkelig lavterskeltilbudet for alle barn og unge. Både mental helse og jeg og du egentlig er jo vant til store ord og mange planer, og det vil snakke om store summer. Men hva tenker du, Lud, dette er jo litt spørsmål fra meg egentlig da. Hva tenker du, Erna, egentlig at du liksom vil med psykisk helse? Altså, det er jo mange, mye plutselig, det blir jo ofte fokus på den gruppen som skriker høyest for øyeblikket. Men hva med de som ikke kommer inn? For eksempel, studentene har jo hatt det vanskelig nå. Hva med de som ikke kommer inn på studiet, sitter hjemme og grubler? Hva er på en måte ambisjonsnivået for alle tiltakene da? Når du tenker på alle milliarder som tyter ut på alle områder. Du hører at jeg har ikke uttalelse, som du hører. Men altså, hva er liksom din, hvis du skal tenke, hva vil du, kjære Erna? Hva er drømmen din? Altså, drømmen min er jo et samfunn hvor du får hjelp når det blir virkelig alvorlig. Og så er det noen som har så alvorlige diagnoser og sykdommer at du både trenger medisinering og hjelp og oppfølging i spesialisthelsetjenesten. Men det aller viktigste er jo at man klarer å stoppe små problemer fra å bli store. Og da er det disse tidlige innsatstiltakene som dreier seg om skole, altså helsesøsteren på skolen, det er lavterskeltilbud, det å ha noen å snakke med, det å ha lav terskel for å komme inn. Og det at vi er folk rundt som ser, spør og hjelper til når det trengs. Jeg tror det er det aller viktigste. Så vil det være noen som har diagnoser, som har ubalanser i kroppen som påvirker psyken, som selvfølgelig også trenger en oppfølging i spesialisthelsetjeneste og medisinering og alt. Men det er jo den store veksten vi har hatt i noen av de psykiske helselidelsene de siste årene, dreier seg jo egentlig kanskje om stress og mangel på følelse av at man er god nok som man er. Og det må vi kanskje jobbe på bredt i samfunnet med, og ikke bare tenke at dette skal medisineres eller jobbes med i helsetjenesten. Det tror jeg er det aller viktigste vi gjør fremover på det, at vi klarer å bygge opp det apparatet. Og en gang vi har bygget opp det apparatet, så hindrer vi faktisk mange innleggelser. Ja, så vi setter på bremsen, rett og slett, tidligere i livet. Altså, Erna, jeg synes du er god nok som du er. Sikkert noen som savnet du noen kritiske spørsmål? Neida, jeg synes det kan vel Fredrik Solvang holde på med. Ja, men til meg å være, så var det nesten litt som bikkjete, var det ikke det? Ja, litt. Men det var hyggelig uansett. Ja, det var veldig hyggelig. Og takk. Har du et siste hilsen til den norske folk, som jeg pleier å si til bestemora mi? Ja, altså først og fremst er det viktigste nå fremover å ta vare på de som nå kanskje ikke helt klarer å glede seg over gjenåpningen, for problemene er store. Vi har sagt at ingen skal stå igjen med problemene sine etter pandemien alene, men det kan ikke bare politikere løse, det må vi jo gå sammen om å gjøre. Ja, så sammen er vi mindre alene, da blir det siste ord. Ja. Tusen takk for praten, Erna Solberg. Fint det. Kjør pent. Ha det bra. Denne podcasten er produsert av sesong 1 for Mental Helse.
Teknisk leverandør er Bright. Musikken er laget av Kurder King. Og grafikk av Bråkmaker. Og jeg heter Else, og jeg kan dessverre ikke si R.